Jan Tore får konstruktiv kritikk hver eneste dag. Hallo, Jan! Du, jeg så mailen du sendte meg. Kjempefin mail. Kjempefin. Veldig enig i det du sier, altså. Men fint om du neste gang, så setter du Ove på kopi. Så blir det helt perfekt. Lite innspill bare. Lite innspill, så blir det perfekt neste gang, he? Topp, ass! Jan Tore gruer seg til å gå på jobben. Jan Tore, har du tid til en liten evaluering av arbeidet ditt? Jekke det ned litt. Kom hit. Jan Tore, du gjør en kjempebra jobb. Men det er en del ting du kan bli litt bedre på. Hvis du ser her for eksempel, så tror jeg du godt kunne gått en runde til på den rapporten, og kanskje evaluert den igjen. Ellers så er du kjempeflink, Jan Tore. Du er flink. Ingen hjelper Jan Tore med å ikke få konstruktiv kritikk. Da har jeg samlet alle her for å rett og slett gi Jan Tore en klapp på skulderen. Jeg synes det var kjempefordrag, det var kjempepotensial. Selv om det kunne vært litt, du kunne snakket litt høyere, for vi hørte det nesten ikke. Men alle gir han en klapp på skulderen nå. Kjempebra. Kjempefint. Kjempefint, Jan Tore. Ja, vi hørte ikke helt hva du sa, Jan Tore, men ellers var det toppass. Kjempefint, Jan Tore. Selv om vi ikke hørte noe. Helt kjempefint. Hørte dere hva? Nei, men hvis du ser konstruktiv kritikk, si ifra.